Den med droger. Oi, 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 oi. De rykker i kroppen. Jeg kjenner for å danse. Hei, bombastic, Mr. Fantastic, Mr. Lava Lava. Hei, bombastic, Mr. Ja, skumparty, det var lenge siden. Hei, bombastic, Mr. Fantastic. Hei, bombastic, Mr. Fantastic. Hei, bombastic, Mr. Fantastic. Titta, der sitter en liten, liten tjock spanjor som vil være med og danse. Det skal han ikke. Han skal ikke være med i uttaget. Titta, der en liten pyroman. Hei! Hei! Det brinner i kleden.